President, i dag så vedtar vi et budsjett som retter opp en stor skjevhet. En urett som har vært i mange år og kunne være løst for lengst. For noen år siden så uttalte jeg at regjeringen Stoltenberg ikke vil Rogaland vel. Bakgrunnen for dette var de uheldige utslagene av fylkenes skatteutjevning, kombinert med skjevheten i fylkenes inntektssystem. Dagens fordelingsnøkkel ble laget på slutten av 90-tallet, med datagrunnlag fra starten av 90-tallet. Og president, samfunnet har utviklet seg og endret seg en del på denne tida. Regjeringen varsler i kommuneproppen at noe av skjevhetene skal rettes opp i, og sørge for at Rogaland får en bedre inntektsprofil. Dette har vi ventet lenge på, og jeg er glad for at Høyre har inntatt kommunaldepartementet, og at våre samarbeidspartier er med på en ny kurs. Overføringene til Rogaland økes etter hvert med 180 millioner per år. Neste år beløpet 54 millioner. Det er penger som kommer godt med i et fylke preget av vekst. Fylket står foran store investeringer i miljøvennlig kollektivtransportsystem, den eneste bærekraftige løsningen. Akkurat i dag er fylkestinget samlet i Haugesund for å vedta en ny bompengeløsning, som innebærer at øverste takst i rushtida blir 40 kroner per passering. Dette illustrerer at fylket har blitt vant til å ordne opp selv. Men elever i Rogaland er ikke mindre verd. Bilister har samme rett til veier, og Rogaland sine samferdselsløsninger er ikke billigere å bygge enn i andre fylker. Hvorfor skal de da få mindre penger per innbygger? Men dette, president, ordner nå regjeringen opp i. Mange tenker på Rogaland som et rikt fylke, og det er det nok. Selv om utsiktene for oljeindustrien kan synes noe dårligere akkurat nå. Men med fylkeskommunen er det en litt annen historie. 90% utjevning av skatteinntektene gjør at den aktøren som skal bygge infrastruktur og kollektivtrafikk ikke henger med i svingene økonomisk. Samtidig så har den omtalte inntektsmodellen slått veldig dårlig ut for fylket. Med bakgrunn i dette så finner jeg det oppsiktsvekkende at Arbeiderpartiet ikke støtter denne omleggingen. Det burde bry seg mer om Rogaland som en viktig vekstmotor for hele landet. Jeg forventer ikke at Senterpartiet bryr seg om å rette opp i skjevhetene som rammer vekstfylker i Norge, men at Arbeiderpartiets representanter nok en gang vil utsette denne omleggingen, viser at de ikke er opptatt av å sette Rogaland i bedre stand til å møte fremtidens utfordringer og vekstproblematikk.